Her har vi da et fint eksemplar av typen mango Austin. Så måten man kan se at den moden på I bunnen av frukten, så vil den få en mer rund form. Fargen også selvfølgelig, den går fra grønn og over til lilla. Og vi plukker den når den har den fargen her, og tar den først av der oppe. Beholder noen centimeter på stilken. For å unngå at safta rett og slett spruter ut når frukten veldig potent. Og den kan etse på huden, så det en god ting å gjøre. Etterpå så legger vi det alltid forsiktig I kasser, for å unngå at den knekker av og søler på annen frukt. For den setter også flekker, så det viktig.